kjøpes av mine linser. Hver eneste fredag så gleder vi oss til å samle oss rundt fredagsbordet, som på en måte er finalen både for uka og for denne dagen i God Morgen Norge. Og vi bruker ganske mye tid på å plukke ut gjester. Vi gjør det. Og gjestene er helt avgjørende for, for hvor koselig vi får det. Ikke sant? Kom og sett deg her, det går helt fint. Stella, moi, hei, det kan siste man på plass, for at i går når vi gikk fra arbeid, så var ikke alt på boks. Hei, Stella. Hei, hei. Og så satt vi i går kveld, du hjemme hos deg og hos meg, og så vi igjen og tenkte, yes, for en gjesteliste vi har fått. Her har vi de, Stella Mwangi, Inger-Lise Rypdal, Aslak Haugen og Alexander Rybak, som allerede har vært i sving hele morgenen. Du ble vekk tidlig i dag, Alexander. Ja, dere også. Vi også, ja. Vi får betalt for det, skjønner du. Men jeg får gratis ljus. Ja. Ja, det er godt. Men det vi tenkte, vet du, Stella, det er jo... Men Alexander, du har jo en litt spesiell opplegg, du. For du ber nesten om kulturskoler og om å få komme på besøk. Ja, altså, jeg lever av kommunikasjon. Jeg synes det er kjempegøy. Jeg har blitt nesten litt lei av de store arenaene, hvor det er akkurat samme greie om og om og om igjen. Det er mye morsommere å løfte opp unge talenter og sånn. Det er det du har lyst til. Du hadde jo en liten annonser i sted på når vi satt det. Ja, men det er så jeg synes det er veldig gøy å arrangere da, også. Jeg er jo klassisk skolert, så da arrangerer jeg for et symfoni, nei, eller strykeorkester. Som bass-cello-type, og det passer jo til både de visene som jeg kommer med album nå, og også Fairytale og alle de pop-låtene mine. Så, det er, så vi har allerede kontakt med en god del kulturskoler. Det må jo dere ha virkelig erfaring med. Og spille med litt forskjellige folk. Ja, jeg har sett litt forskjellige plakater. Ja da. Opp gjennom årene. Ja, du har vel det. Jo, men det har vært litt alt fra Janne Schaar-orkestret til skoleorkestret og sånn. Det har man jo vært. Men ikke det er kjempegøy? Jo, det er kjempegøy. Og det er lokale kor og alt mulig sånn, hvor man blir liksom en del av... ja, nærmiljø da. Det er veldig gøy. Og så er det så mange... Norge er virkelig gode på det, altså. Så vi får se hvilke kulturskoler som det passer best til. Stella, dine planer for i sommer? 70-tallet, hvor jeg har spilt sommerrevyer. Så det er jo kjempemorsomt. Vi er jo et langstrakt land, og så blir vi ofte, vi også i God Morgen Norge, og sikkert også dere som artister, noen ganger beskyldt for at vi er liksom for sentrert om Østlandsområdet og rundt Oslo-gryta. Dere er ganske opptatt av det, Aslak. Ja, men du må liksom dekke hele landet, ja. Hvis det skal være noe poeng, fordi... Og du kan heller ikke leve av å spille rundt Ring 3, eller sånn. Nei. det blir snøyt. Nei, så den turen som vi skal på nå, så skal vi nok dekke de fleste landsdeler, ja. Men hvordan er det alle kjenner, og det å komme rundt sånn, er det ok? Folk har jo veldig lyst til å helse på deg, og kanskje... Det er jo bare morsomt, ikke? Ja, men jeg synes det er et poeng med det å holde på med dette her, fordi... Altså, en ting er å jobbe i studio og gi ut plate, ikke sant? Også, du kan være kjempefornøyd med det, men du får på en måte det endelige svaret i møte med publikum. Mm. Det er sant. Altså, det er da du ser om ting fungerer eller ikke, ikke sant? Ja. Stella, du sier det er så sant. Ja, men det er sant, Det er sant, for altså, folk får en helt annen feeling når man ser det live. Og... Hvis ikke du liker publikummet ditt, så har du jo trøbbel. Ja, det... Man burde egentlig spille låtene for publikum først, og så gå i studio og se. Nei, den var det ingen respons på, den tar vi ikke med. Hva sier du, Alexander? Liker du å komme ut egentlig... med folk, eller blir du plaget, eller kan du slappe av? Men det der med å spille låtene for folk først, det er jo det jeg gjør når jeg loffer rundt. Ja, fordi det at du går rundt og banker på døren, rett og slett, du? Ja, sånn bygd og... Sånn småbygder, ikke sant? Ja. Det er hvor folk... Det vil ikke skje så mye. Ja. Det er mer sjanse for at de slipper meg enn å... la meg få spille en sånn... Jeg spiller en intim konsert da, for dem. Men er det så at du... Og så plutselig står... Ja, hvis jeg ikke har ringeklokke, så banker jeg på det. Gjør du det? Men... Fordi da kan jeg jo... Når man har sånn intim konsert for en liten familie, så ser man jo...
med en gang, de tør jo, altså de kjenner hverandre, og de tør jo å si til meg da, ok, du trengte ikke å spille den neste siste sangen. Nei. Det var ikke sånn spilsen i andre. Da, så testet jeg jo det ut på dem, og så overnatte jeg hos dem. Inger-Lise, er det riktig at det 29. gang du i Tønsberg, og første gangen så var det med Dizzy Tunes? 29. Nei, ikke 29, men 29 år siden. Og det kan godt være, men det var i hvert fall første gang med Dizzy Tunes. Ja. Og det var også på hotellklubben. Så når jeg skulle gjøre dette i sommer, så hadde jeg første ønsket mitt var hotellklubben da. Fordi det er jo veldig, det er jo en kjempetradisjon på sommerrevyr akkurat på det stedet. Mm. Så det er jo, det skal bli så gøy å komme tilbake. Vi pleier å spørre gjestene våre planer for helgen. Stella, vi starter med deg. Jeg skal albumsignering på SM og Strømmen Storsenter. Ja. SM og Strømmen Storsenter, det må folk stille opp. Ja, det, for de møter deg og kjøper plate. Kjøper plate av Kinanda, som er bra. Ja, det er viktig. Ja, jeg har litt kjøper folk plate nå, det alt går på sånn. Gjør ikke du det? Det hender jo, det hender. Du må kjøpe min. Det var det mer kommersielle av det. Får du tid til noe sånn sosialt hyggelig siden det er helg? Nei, men det er det jeg gjør. Det er det jeg synes er veldig hyggelig. Inger-Lise? Du, kjæresten min er bursdag i dag, så vi skal ut og spise middag. Er det du som da er invitert, eller er det han? Det er jeg som er invitert. Ja. Selvfølgelig. Er det du som betaler også? Ja, vi får se. Det burde være det. Vi gratulerer selvfølgelig kjæresten din med dagen. Aslak, kom eller noe sånt? Jeg skal på jobb, vet du. Jeg skal faktisk til Langesund i morgen. Ja, det skal jeg også. Men det er et privat event, så... Kan du få... Jeg er rett over fjorden. Ja, men kanskje han ordner deg inn hvis du har veldig lyst til det. Ja, det går sikkert. Med robot først. Hvordan går det, Alexander, med jordbær? Smakte du? Det er jo kjempegod. Send de ned av deg. Ja, de er norske. Det kan ikke bare være for synsyn, det er jo ekte, sånn at folk ikke drar etter en plass. Og du som skal til Langesund, må hilse til Steven Eccles, da. Ja, hvis jeg ser. Hva skal du gjøre i helga, Alexander? Jeg skal gjøre ferdig de siste arrangementene for strykeorkester. Sånn at kulturskolene har ekstra hvitt arrangement. Mm. Når dere er sånn og reiser, veldig kort til slutt, får dere tenke på at du har akkurat giftet deg. Gratulerer forresten, Aslak. Og Inger-Lise, du har jo kjæreste og jeg vet ikke, de andre her, det behøver du ikke å si noe. Men får dere tid til å være litt sammen med familie? Ja, jeg får jo det sånn, når man har fri, så er jo det går på. Altså, det er jo ikke noe 9-4 jobb dette her, og da er det jo... Men når du reiser rundt, Aslak, får du tid til å... Har du med familie, eller hvordan gjør du det? Noen ganger, altså, der det passer sånn. Så er de med. Ja. Men ellers så er det jo å være sammen og ha ferie på andre tider av året, rett og slett. Ja, man gjør noen andre valg, rett og slett. Ja. Mm. Vi går inn i pinsehelga, og det er jo masse konserter nå. Det er jo litt fortvilet for deg. Er det pinse nå? Pinse nå, ja. Åja. Oh, og det skal konserter når det hølger ned. Hva tenker du om det da, Inger-Lise? Det synes jeg er forferdelig trist, men du, verden for et pågangsmot det norske folk har. De tar på seg gummistøvler, tar på seg regnfrakk og med hette for at de ikke skal liksom skygge for andre. Noen har paraply selvfølgelig. Og så går de ut og så sier det er ikke dårlig vær, bare dårlig klær. Ja. Tusen takk for besøket. Riktig god helg til dere. God pinse, sier vi. Ha det riktig godt, det sier vi til alle der hjemme. Og god pinse, så vet vi at det er strålende vær. Nå får Trondheim meld opp over der. Ja, og så sees vi på tirsdag, da er vi tilbake rett og slett. Ha det bra! Straks på TV 2 Quizshow.